men Anne Marie, ja? Nå må vi komme frem til den sangen som jeg ba deg synge i dag. Ja? Som du har sunget her før, selvfølgelig, for alt i dag har vært sunget i Husker du før. Det er Herlig ungdom. Ja, og der kan publikum være med å synge. Ikke sant? Det er kjempefint. Ja, fint. Så bli med i refrenget på Herlig ungdom. Vær så god. Takk for det. Sorgløs og fri, lys var mitt sinn, verden var min. Derfor skal barndommens lykkelige tid bli i minne forbi. Ja, herlige ungdom glemmer jeg ei. I minne den kommer igjen til meg. Lykken jeg vant, da jeg deg fant. Aldri skal stunden for meg dra forbi. Den skal i minne forbi. Ja, herlige ungdom, glemmer jeg. I minne den kommer igjen til meg. Ja, og Barbara Helsingius, denne melodien kjenner du godt. Ja, du, det var en vise, en sang som den finske musikeren Kullervo Linna en gang i 40-årene skrev oppe, et eller annet sted oppe i Lemmenjokke i Lappland. Han hadde funnet lite, bitte grann gull, ikke ja. Mye, men han hadde sitt munnsby med seg, og han følte seg ung og følte seg veldig bra. Ja. Og så disse ingrediensene, det ble da til noe som heter Kultainen Nåros. Kulta er gull, så egentlig er det den gylne ungdom. Den gylne ungdom. Ja, den har jeg sunget mange ganger. Ja, det har du vel. Gynner, ja, du har jo laget den norske teksten. Ja da. Ja, visst. Prøv, så du har fått nordmenn med på å gynge og synge. Ja, det har vært veldig artig. Ja. Ja, du har vel verdensrekord i deltakelse, husker du? Jeg har faktisk aldri telt, men jeg tror det er 12 omtrent. Ja, jeg tror det. Du sier det. Ja. Like hyggelig hver gang, synes jeg. Ja, synes jeg også. Ja. Og så er det en vise som stadig blir spurt om fra publikum når de har sunget den. La oss få den mer, sier de. Og det er Jag visste så vel. Ja, den har jeg bedt deg synge. Vær så god. Jag visste att mötas var vågspel. Som lockar så lönnligt och lurar så lätt. Ändå blev allting med en så stilla. I undran över det mötet. Ja, jag visste så väl. Jag anade aldrig
Denne gruppen her er kjent veldig lenge. I alle fall deler av den har jo skiftet litt besetning da, Steinar Bredengen. Ja da, noen har jo gått trøtt opp. Ja, det er klart. Man kan ikke holde på i evig tid, men dere har holdt på nok så lenge. I 1958, ja, det er snart. Da vant dere en amatørkonkurranse. Ja, stemmer. Og da ble dere jevnlig med i programmer som jeg hadde, og det har dere fortsatt med oppover gjennom hele oppveksten. Og nå er dere jo voksne gutter. Ja, vi har ikke tatt noen andre oppdrag. Dere har ikke det? Nei. Det er så bra, det holder jeg med dere i. Så nå har vi dratt det sikkert i gang. Du, dette var en kjenningsmelodi, som betyr The Andrew Sider, det heter på engelsk. Jo. Og så betyr vel det den ubestemte, men dere er veldig bestemt på hva dere skal gjøre nå. Ja da, vi har forsøkt å samle oss som et par viser. Ja, og det blir norske ting vesentlig, fordi denne gruppen er kjent for å synge mye norsk, og det er vi glad for. Og vi får et potpourri som har deres storslagere gjennom mange år. Kristian Radich da i åpningen. Ja, Kristian Radich i åpningen, som er deres vise. Ja, kom igjen, så tar vi en tur med Kristian Radich.
can love and understand me. All of our life stories they all hand me. Make my bed and light the light. I arrive late tonight. Thank her. Bare lær noen rock'n'trim. Ja, rock er flott, det er ingen. Bare kjenn hvordan det svinger rock er inn. Klapp i takt til rock'n'roll. For rytmen har du i med hånd. For den kan rocke mens du går. Hvis du sitter eller står i bilen og på fikken kan du rocke. Det er sikkert nå i år. Klapp i takt til rock'n'roll. For rytmen har du i med hånd. Selv om det ikke går i stå. Det stikker opp, det stikker meg bra. For erotikken er det også. Ja! Tusen takk. Det er mange åser som synger i Norge. Og en av dem er jo også Thoresen. Og jeg husker så godt deg også som blotten ung pike i Store Studio. Ja, mitt første lørdagsprogram, tror jeg. Da sang du. Ja, og jeg husker til og med hva du sang, jeg. Men det er blitt 26 år siden. 27. Ikke lyv nå, det er 27. Tro det eller det? Ja, det er helt forferdelig, vet du. Men, nei, forferdelig er det ikke. Neida. Det er litt hyggelig. Men du sang i avfall en melodi som var veldig populær den gang, og jeg tror den har bevart populariteten. Under Parises himmel. Vi har lagt den opp nå, og du kan den, jeg vet det. Ja, jeg tror det. Så sett i gang. Under Parises himmel. Skyene i Paris går så lavt nå i kveld. Gjennom en mørk grå dys skymter man Saint-Chapelle. Skyene i Paris stryker mot Sacré-Cœur. Så klar.
jeg husker, jeg må bare tenke tilbake nå altså. Og det var i samme program som Åse sang denne nydelige sangen om Paris, så hadde hun med seg en kar. Og de sang noe helt annet. De sang en duett av Alf Schefflo. Handlet om hvordan Selbujentene opplever lørdagskvelden oppe i Selbu. Og nå står de her sammen i dag også. Og det er Åse, og så er det selvfølgelig Bert Erik. Vær så god. I kveld er det lørdag da Nola han skal komme. Som det tror jeg nå han gjør, for han hin har gjort det før. Og han gjør det vel en dag. Men itt skal han få komme inn i stugget til meg. Ta med fri, ta med sekker, for det og det og det. Men om jeg nå skulle komme inn i stugget til deg, som det tror jeg nå jeg gjør, for jeg hin har gjort det før, jeg gjør det vel en dag. Så skal du itt få komme opp på loftet til meg. Ta med fri, ta med sekker, for det og det og det. Men om jeg nå skulle komme og hoppe loftet til deg, som du tror jeg nå jeg gjør, for jeg hinner gjort det før, jeg gjør det vel en dag. Så skal du itt få komme bort og senge nåt med. Ta med fri, ta med sekker, for det og det og det. Men om jeg nå skulle komme bort og senge nåt med, som du tror jeg nå jeg gjør, for jeg hinner gjort det før, jeg gjør det vel en dag. Så skal du nå ut få deg noen kysse hos meg. Ta med fri, ta med sekker, for det og det og det. Men om jeg nå skal få meg noen kysse hos deg, som det tror jeg nå jeg gjør, jeg har gjort det før, jeg gjør det vel en dag. Så skal du ut få gå før jeg får dem igjen. Ta med fri, ta med sekker, for det og det og det. Ta med fri, ta med sekker, for det og det og det. Jeg må si det er med en viss stolthet og med en viss ærbødighet jeg hilser vår siste gjest velkommen. En mann dere kjenner veldig godt. Han har vært med i Husker du mange ganger. I de siste årene har han kommet hvert år med en ny komposisjon, og det er ganske fabelaktig, for Reinar Thommessen, det er vel ikke hver dag om man treffer en komponist på 96 år som selv foredrar sine verker? Nei, jeg tror aldri jeg forekommer seg. Nei, det tror ikke heller. Du er enestående i ditt slag, og det er du på mange måter. Vi har jo snakket så mye om Reinar Thommessen i programsammenheng, og det har stått artikler om ham i avisen og ukeblad, så dere kjenner ham jo så godt. Og jeg synes dere skal ta imot ham nå med en ordentlig applaus. Hjertelig velkommen, Reinar Thommessen. Takk. Og vi kunne snakke i timevis om alt det som Reinar har opplevd fra han ble født nede i Stavern. Nei, født i Stavern, ja. Født i Stavern. Ja. Og så kom du til Larvik. Ja, der var jeg i alle år på skole. Ja. Helt til gymnasiet. Jaha. Og det var det der din berømte vals kom til? Din mest berømte, for å si det sånn? Jeg husker det den gangen Måsen ble laget i Skillebekk. Ja vel. På et sted som heter Leif Eriksens gate 7. Og det er lenge siden? Ja. Det var i 1912. Jeg var gardist den gangen. Ai, ai, ai. Gjorde du inntrykk på jentene med uniformen din, eller fikk du gå i fred? Ja, Gud vet. Ja, du vet vel bedre, tenker jeg. Men Reinar, vi skal nå presentere din aller nyeste komposisjon som ingen har hørt før. Den kommer ut, den er nettopp kommet ut når dette programmet går. Nei, den kommer om også, da er det ut i handelen. Ja, når programmet går, så har den vært i handelen en stund. Ja. Men i alle fall så er dette en typisk
Reidar Thommessen, ikke vals, melodi er det, ja. Det er melodi, ja. Ja, og den heter Midtsommernatt, og det er spesielt for deg at du er født på midtsommer. Ja, på 7. juni. Ja, og da går alle flagg til topp som rødt, for det er flaggdagen, og da sier Reidar, se, nå går alle flagg til topp som meg, sier han. Og det holder jeg med deg. Men altså Midtsommernatt, og der har Reidar Thommessen fått en nesten jevnaldrende fiolinistinne til å spille med seg. Det er Elise Båtnes, som er 13 år. Så hils på henne, og jeg ønsker henne velkommen. Og så er det Torbjørn Lindhjem, som er Reidars yndlingssanger, tør jeg trygt si. Og han skal foredra denne teksten, som er skrevet til Egil Teige, både på norsk og på engelsk. For her kommer hans komposisjon ut samtidig i Norge og i engelsktalende land. Ja, i fem land. I fem land kommer den ut. Så da får jeg bare ønske dere lykke til med fremførelsen. Vi gir dem en ekstra applaus, dere. Og du får ikke
was certainly love at first sight. You were heaven on earth, all my dreams came true. I still want to hold you all night in a walls of the misty old field. It's a June night and nobody's sleeping, and the sun never sets while we're waltzing here. I protect. En melodi som heter «En vakreste rose». Men her er den vakreste rose alle sammen. Tio tusen röda rosor.